Oi. Nå skal jeg vise deg hvordan du kan bli rik i en fei. Nå tar du bare denne flaska og putter den i hjulet på denne måten. Så kommer trikset, og da kan du velge enten småpengeknappen eller millionærknappen. Og hvis du trykker på millionærknappen, så kan du vinne inntil 2 millioner kroner. Og det fine er at uansett så støtter du Røde Kors. Det er så enkelt det å bli millionær.